Hallo, hallo YouTube, og velkommen til en ny episode av Luddelabben. I dag skal vi endelig ta en titt på Clay Soldiers mod, og jeg vet ikke hvorfor jeg har all den dritten her i inventoren min. Nå har jeg i hvert fall ikke det lenger. Vi skal gå inn her. Oi, her var det veldig tomt. Det er en grunn til det. Det er, skal vi se, jeg tror jeg rett og slett bare må se, sette time set 0 her. Det ble litt mørkt. Jeg tenkte nå å ha en slags battle her, altså fire lag mot hverandre, rød, gul, blå og grønn. Jeg putta items oppi her, fordi Clay Soldiers kan ta, rett og slett å ta items ut fra kister og bruke de, som er litt sånn handy. Men før vi tar kampen, tenkte jeg gå gjennom modden da, for det er jo også på sin plass. Jeg skal gå gjennom hva alt som det her sånn er for noe. Dette er en Nexus, jeg kan vise hvordan den fungerer. Du setter den ut en plass. For eksempel hvis jeg vil ha denne Nexusen her til å bli de svarte soldatene sine, så kan jeg sette ut den, og så kan jeg aktivere den. Og så vil det spåne 10 soldater ut. Hver gang jeg dreper en soldat da, spåner jeg en ny der borte. Det vil si at soldatene må rett og slett knuse Nexusen for at det skal skje noe her. Og de fighter selvfølgelig mot hverandre. Dette er statistikk-display. Dere ser nå at det er 16 røde mot 10 svarte. Det kan jeg se fordi jeg har denne displayen oppe. Når folk dør så ser jeg jo... du ser også at her ødelegger de Nexusen. Jeg kan også for eksempel... nå må jeg gå ut av den selvfølgelig. Hvis jeg for eksempel tar Fire Charge og gir det til Nexusen, så begynner den å skyte. Så du kan faktisk beskytte den som en slags tårn også. Det er litt sånn League of Legends-aktig. Jeg vet ikke om jeg skal si League of Legends-aktig en gang. Ja, men det er i hvert fall hva Nexusen gjør. Den kan også kaste snøballer og diverse andre ting. Nå fikk jeg veldig lyst til å ta frem en item og vise frem den også. Det er denne her. Den ødelegger og dreper alle Clay Soldiers i en slags radius, så ja, bare dreper vi alle. Det er også en annen som er den der. Det er også en som knuser alle bare i en litt større radius. Så de gjør akkurat det samme, basically. Her har vi Clay Soldiers i mange forskjellige farger. De slåss mot hverandre bare, rett og slett. Vi har også noen spesielle her, sånn. Jeg tror ikke de har fått noen særlig funksjon enda, men... de ser jo dritkule ut da, det gjør de. De kan slås mot hverandre og sånn, det gjør de. Det gjør de for det. Men, ja, jeg tror ikke de gjør noe sånn særlig spesielt. Slåss til døden! Ja, som dere sikkert merker nede i kista, så kan jeg også gi de items. Hvis jeg vil gi han en stikk. Nå er han veldig... sånn, nå fikk han en stikk, som dere sikkert ser. Og han skader jo da selvfølgelig mer, og blir skikkelig OP og alt det greiene der. Fordi at når han har våpen, så er han selvfølgelig sterkere. Jeg kan bare slå til dem for å drepe dem. Skal vi se, jeg bare vil ikke slå ned i gulvet her, sånn. Ja, da vet dere hvordan de fungerer. Her har vi gekkoer. Gekkoer er litt sånn, jeg kan jo vise hvordan de ser ut. De ser sånn ut. Og de kan ri disse gekkoene. Gekkoene kan da klatre 3 blokker i høyden opp, litt sånn som spiders. Og det finnes i mange forskjellige typer, som da gjør forskjellige ting. Eller bare er i forskjellige farger, for eksempel. Litt sånn teit. Her har vi hester, som da bare er... hva skal vi si? Du kan ri de. Så har du Pegasuser, som kan fly i tillegg til å ride i. Gekkoer har en funksjon at du kan fly eller klatre, holdt jeg på å si. Pegasus kan fly litt. Hester er bare vanlige mounts. Bunnies, de... skal vi se, jeg kan prøve å få han til å ri. Da kan vi jo se at han... han prøver å gå på nå. Ser du at han hopper? Det er det bunnien gjør, rett og slett. Så da blir det litt vanskeligere for andre Clay Soldiers å treffe han. Men ja, ikke veldig vanskelig selvfølgelig, men dere ser nå at han har litt overtak, for han har en mount. Rett og slett. Oi. Han fortsetter å hoppe, han ja. Smart. Oi, skal vi se.
Nå har vi vist frem bunnies. Jo, turtles er her nede. Turtles kan man også ri, men de kan også svømme på vann. Det er liksom greia med de. Og så har man kakehest, som for eksempel gir dem speed boost. Ja, man har veldig mye forskjellige greier her. Ja, det er vel egentlig det meste som jeg har gått gjennom nå, er det ikke det? Jeg tror vi er klare for kamp nå. Og dette har jeg faktisk gledet meg som en liten unge til. Vi skal da ha rød mot blå mot gul mot grønn. Og ja, jeg kan jo gå igjennom kisten her igjen. Liksom, diverse items her sånn gir jo da forskjellige ting. Iron gir for eksempel litt sånn, gjør så det er vanskelig å skade det, eller gir de med armor og sånn. Leather er også armor. Gold nugget velger ut en konge. Bowlen gir skjold. Blaze kan gjøre sånn så de begynner å brenne og så videre, ja. Det er litt sånn ting som de gjør da. Jeg har jo suttet opp arenaen her klar-ish. Jeg trenger bare disse siste endringene, for jeg ville vise frem items og så videre, at jeg hadde lagt likt opp i alle. Men nå tror jeg klarte å spawne dem. Jeg skal ha 32 mot 32. Oi, det var veldig feil. Jeg må ikke høyreklikke selvfølgelig. Hva skjedde med han? Ok. Det går tydeligvis ikke. Ja, når jeg i creative så går ikke det selvfølgelig. Ok, da må vi rett og slett ta game mode 0 da. Jeg tror det er sånn det fungerer. Eller jeg må selvfølgelig... Åja, jeg er dum. Jeg er veldig dum. Jeg må spawne inn 16 stikk, ikke sant? Slik så der. Men nå er det to ekstra der, det må jeg huske på. Oi. Jeg må kanskje ha de der også, sånn. To ekstra der. Og så kan vi gå og spawne inn de blå, tenkte jeg. Gjerne her. Da tar vi først to ekstra. Og så tar vi blå soldiers. Slik som der. Vi skal ikke gi noen fordeler her. Først to grønne. Og så skal vi spawne inn 32 etter det. Så blir det egentlig 34. For å være helt nøyaktig. Så kan vi gå igjennom her igjen. Og så tar vi de røde har vi tatt. Det er det gule vi mangler. Ok, det er gule vi mangler selvfølgelig. Her har vi de gule. Først to stykk. Og så... 32. Jeg vet ikke, blir det tomt i kisten her? Klarer de å få tak i tinga? Oi, det der er litt sånn teit. Du kan se sånn som de ser. Jeg vet ikke om de får tak i de kistene der. Det er egentlig litt dumt hvis ikke de får det. Se ikke ut som de får det. Men nå kan de vel bare ta tinga. Ja, det er kista som ødler litt. Men jeg skal gå ned og knuse alle kistene. Der, kos dere med tinga. Gjør dere klare til kamp, gutta. Jeg får gjøre sammen på alle, da. Hvilken kiste er det ikke jeg har knust? Har jeg knust den blå? Det har jeg. Har jeg knust den... Den er ikke knust. Oi, fikk jeg noe nå? Det her var veldig dårlig kamp. Jeg føler at dette er ikke helt rettferdig kamp. Men det blir en kamp, så det går bra. Jeg tror ikke du ser den herfra. Shit, nå drepte jeg en stakkars liten fyr. Men jeg kan shift-klikke, og så går det bra. Jeg tror jeg tok armoren deres, så jeg kan bare kaste den ned. Yes, det gjorde jeg. Da har alle sammen gjort seg klar til kamp, eller de begynner i hvert fall å gjøre seg klar til kamp. Jeg har også litt lyst til å gi dem en mount hver, bare for å se hva som egentlig er best, så hvis vi tar gecko, hest, bunny og turtle, så gir vi dem en, oi, det er dirt og grey bunny, jeg vet ikke hva som er forskjellen, men jeg prøver å bare ta cobblestone turtle, oi, hvorfor fikk ikke jeg tatt denne? Cobblestone Turtle ned der. Sånn. Da kan dere ride i. Det er så episk, dette her. Og så har vi... Bunnies. Skal disse her få. Da er det hest her da, kanskje. Skal vi se. Der var hesten ute. Og gekkor på de grønne.
Oi, nå trykket jeg på han, og ikke, det blir feil. Nå ser du at de er litt sånn klarte kamp her, tror jeg da. De begynner, ja, de har fått seg mounts alle sammen nå, tror jeg, alle som skal ha det. Det som er greia er at de prøver å beskytte kongen sin hele tiden. Det er liksom en greie som de har, et slags instinkt. Men så fort jeg drar i denne spaken her nå, så vil de starte å slåss. Og ett lag vil vinne. Dere har lov til å heie på hvilken som helst dere vil. Jeg holder meg anonym, så jeg heier ikke på noen. Men nå ser dere at nå går de ut til kamp her. De begynner å slåss. Det ser ut som alle begynner å slåss borti hjørnet her. Det var litt sånn rart. Dere kan se at det her kan bli ganske massive kamper, altså. De prøver da å beskytte kongen her borte, da. Jeg kan gjøre sånn hvis ikke det er noen som ikke har klart å komme seg ut. Så har vi noe å gjøre imens, sant? Her ser jeg at folk begynner å brenne også. Det er Blaze Rodsa som gjør det, altså. Bunnies ser ut til å være ganske ope, fordi folk treffer det ikke hele tiden. Noen har fått skjold også. Det er bollene som gjør det. Dere ser det. Noen har også leather armor og... Her beskytter de kongen sin. De er litt sånn feige her inne. Da kommer de inn for å prøve å drepe kongen. Det er ikke bra. Ikke bra i det hele tatt. Vi kan egentlig gjøre sånn. Da ser dere litt bedre også. Ser at det ligger en iron ingot der. Fordi de dropper jo faktisk tingene også når de dør. Eller de kan gjøre det. Og da kan jo faktisk de andre laget plukke opp disse itemsene. Og få en slags fordel av det da. Hvis de ikke allerede har den buffen eller hva jeg skal si da. Så kan de gjøre det. Her er en hest, liksom. Hvem som helst kan komme inn og ta den hesten. Fordi jeg hører ikke på et spesielt lag. Det er bare førstemann til mølla som får de, rett og slett. Og det som også er greia med mounts er at det er 50% sjanse at de treffer mounts i stedet for clay solideren. Så det kan også gi en slags fordel, da. Men jeg vet ikke hvem som leder det. Ser ut som det er veldig mange grønne. Egentlig ser det ut som at det er ganske likt. Det gir egentlig litt mening, men jeg vet ikke hvilken mount som er best, altså det er litt sånn, det spørs litt på terrenget, tror jeg det egentlig er. Så at jeg får litt sånn FPS-dropp nedi der, det er litt bedre når jeg er oppi her. Så jeg tror vi skal holde oss litt sånn på avstand, man ser jo fortsatt veldig bra, men når det er veldig mye som skjer på skjermen, så er det jo litt FPS-dropp selvfølgelig. Det tok veldig lang tid å fighte, ser jeg. Men jeg tror de grønne leder. Det ser ut som de grønne leder. Det er veldig mange gekkoer her. Jeg vet ikke om gekkoen er noe sånn OP eller noe, ja. Ser i hvert fall veldig sånn ut nå. Jeg kan jo for eksempel prøve å bygge noe cobblestone. Her. Bare sånn for moros skyld. Fordi de kan faktisk klatre de gekkoene, altså. Det er liksom det som gjør de litt OP, da. Så nå skal jeg se om det gir... De grønne en liten fordel, eller skal ikke gi de noe sånn stor fordel, men det kan gjøre det. Så den grønne har fått tak i en kanin. Det kan jo være litt sånn spesielt da. Også, fordi kaninene var vel de gule som hadde, var det ikke det? Nå husker jeg ikke hvem jeg ga til hvem. Men jeg tror jeg ga kanin til de gule. Her inne er slåsskamp. Der ser du at en konge har falt. Da faktisk er kongen som er død her. Det er jo ikke bra. Lever de andre kongene egentlig? Det er jeg veldig usikker på. Det er veldig vanskelig å se om de lever. Fordi å se etter den lille krona er ikke lett. Men jeg tror hvilken som helst annen kan bare ta på seg rollen som konge hvis de får tak i Golden Nuggeten. Det tror jeg. Så det her skal gå ganske greit. Det var veldig lang slåsskamp da. Varer i evigheten. Der er det faktisk en grønn konge, ser du. Han går der, går han. Han var kul. Så han er ute og slåss han nå. Selv om han ikke burde da. Han kan dø. Og det er ikke bra når han dør. Det er ikke bra. Yes. Jeg gleder meg litt å se hvem som vinner. Du ser at de blå faller en etter en her, stakkare. Her borte skjer det veldig lite. What? De driver å slåss. Ok. Jeg tror vi kan si at de grønne har vunnet, for de er veldig... Det er veldig mange grønne her, ser jeg. Så... I guess
Gekkoene er best, eller sterkest. Ellers har de grønne bare vært feige. Det var jo litt sånn, de var litt sånn feige her i starten. De drev og gjemte seg inni her, og... Nei, det er ikke bra. Dumme grønninger, ass. Ok, de gekkoene kan ikke klatre så høyt engang. De kan klatre tre blokker. Så de kan faktisk komme seg opp her, vet jeg. Oi, der klatrer en gekko, så dere det? Han klatrer opp til her. Han kan faktisk komme seg opp hit også, men det er ikke noen blokker under her. Men jeg kunne ha gjort det hvis det hadde vært blokker under her. Oi, der klatrer han. Han kommer ikke sånn veldig langt opp da, fordi gekkoene kan jo ikke akkurat stikke. Men jeg tror vi sier at de har grønne har vunnet. Det er veldig mange grønne i forhold til alle de andre her, altså. Det er det, altså. Dessverre. Så jeg må si gratulere til de grønne. De har vært ganske OP, så den begynner å brenne her og... Nei, han gule der inne, han er jo ganske ille ute. Han er omringet av alle de grønne. Så han blir bare drept. Der blir han drept, ja. Og det er vant de grønne, faktisk. Nei, det er en blå igjen. Kom igjen, blå! Kom igjen! Kom igjen! Redd æren! Kom igjen! Du kan faktisk klare det. Nei, han har ikke sjans. Ok, jeg vil teste en siste ting. Altså, nå kommer de svarte. De svarte... Oi, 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 det var ikke bedre. De svarte soldatene har tatt over den blå basen. Og... Kjør på! Jeg kan også bare prøve å spåne inn denne statistikk-kontroll-tingeren, for da kan jeg se livet og så videre på Nexusen. Og så ser man Mounts, det er dirt 16. Ok, men nå slåss de svarte mot de grønne. Og de svarte vil bare spåne på nytt og på nytt og på nytt og på nytt, helt til Nexusen er knust, så de grønne må nok knuse Nexusen for å få en slags fordel. Det er døde en svarte, men det er spånet på nytt igjen. Så det er litt vanskelig for de grønne å vinne hvis ikke de tar Nexusen først, altså. Det er liksom litt av greia. Jeg ser at de svarte har jo ikke noe våpen eller noe som helst, men de har fordelen med Nexusen også. Det er en veldig stor fordel også. Oi, jeg må kanskje holde på kontrolleren hele tiden, ja. Ellers får jeg ikke se statistikken. Men jeg ser at det har forsvunnet noen av de grønne nå. Så jeg tror de svarte kommer til å vinne dette her, for Nexusen er veldig OP. Den er sykt OP, faktisk. Hver gang de dør, så bare spawner de på nytt. Det er jo helt sykt. Til slutt vil de grønne falle. Det ser sånn ut nå. Her er det så skarp på. De grønne hadde vel ikke akkurat fullt min liv fra før heller, tror jeg. Så, nei, nå er det 10. Nei, nå har faktisk de svarte fått overtaket, pluss at de kan jo ikke dø før Nexusen er knust, og de har ikke engang skadet Nexusen. Så jeg tror jeg ser hvordan dette her går. Men de vil bare targete Nexusen hvis de ikke har en annen target fra før. Og her er det jo kaos, og jeg skjønner ikke helt hvordan de skal få til å knuse Nexusen også. Det vil nesten være umulig. De vil bare bli vekket til livet hele tiden, de svarte nå, siden det er Nexus her. Men her ser vi kongen da, han er jo, jeg tror han faktisk er litt sterkere enn alle de andre også. Fordi at han har en krone på seg, og da blir han bare OP. Nei, det er ikke derfor han er OP, men han blir sterkere av det. Av en rær grunn som ingen vet, bare dem som lagde moden. Neida, det er sikkert en, oi, shit, der døde han. Her er kongen, ja. The king will fall in the corner. Ja, der døde han, ja. Skal vi se, der er en grønnen, og der er en grønnen. Det er de to siste grønne vi har. Så jeg tror vi sier at de svarte vant, så det var ingen av de fire andre som vant. Hvem hadde sett denne plottvisten her, at de svarte bare tok over? Nei, det var ingen som så den komme, altså. Nå er det en grønn igjen mot 10 svarte. Og der var det vel egentlig over. Vi kan egentlig si det sånn. For jeg tror ikke han der har en sjanse til å klare seg. Han har nok ikke det, altså. Der var han død. Det var de svarte som vant, altså. Man kan altså se fra perspektivet til disse clay solidene. Hvis man høyreklikker på dem. Så ja, man kan ikke kontrollere dem. Så det er litt sånn rart å bare sitte på med dem. Det går ikke på monsters.
Men jo, dette har vært Clay Soldiers mod. Det er veldig kaos her nå, føler jeg. Veldig kaos også. Husk å trykke liker hvis du vil se mer mods, og gjerne foreslå mods som du vil at vi skal teste ut her i Luddelabben. Tusen takk for at du har sett på. Husk å trykke liker, så snakkes vi neste gang. Ha det bra!